For å lage en potetstappe eller en rotstappe, så må du bruke hekketen her også. For den er overlegen, den er robust, og den gjør jobben raskt og effektivt. Samtidig så du kan bruke den til å røre med. Du får en smidigere puré, eller stappe. Skal du lage barnemat med hjemme, med rotgrønnsaker? Bruk hekketen. Kjempebra. Her kan vi fortsette hvis de vil ha en enda finere konsistens, men jeg vil ha den litt sånn grov. Rotstappe, akkurat samme fremgangsmåte. Kålrotstappe for eksempel til pinnekjøtt til jul. Perfekt. Og som julegave. Smart. Da har vi en deilig grov rotstappe, og her har vi da en smidig, luftig og nydelig god potetstappe, og alt laget med hekketen. Vær så god!